Gode venner, kjære kongressdeltakere. Det med stor glede og ikke rent lite stolthet at jeg på vegne av Arbeiderpartiet i Norge får lov til å holde denne gjestetalen til deres kongress. Vi i Norden har sterke og politiske og kulturelle bånd som gjør at vi er knyttet sterkt til hverandre. Vi bryr oss om hverandre. I medgang og motgang står vi sammen. Når vi møtes, føler vi oss som hjemme. Selv om avstanden mellom Norge og Færøyene er lang, er det likevel med ekte følelse av å komme hjem og komme til en kjær nabo. I påska som gikk, så hadde jeg gleden av å lese en bok utgitt av en norsk professor som heter Karsten Alnes, hvor han beskrev 1814. 1814 var jo et viktig år for Norge, det var jo da vi fikk vår grunnlov. I boka beskriver han på en veldig fin måte den turbulente tiden som var i Europa på den tiden. Boka viser at Norge og Færøyene er sterkt knyttet til hverandre. Dere er jo opprinnelige nordmenn. Ved Kielfreden i 1814 mistet Danmark Norge til Sverige, mens Færøyene, Island og Grønland ble igjen i det danske riket. Ikke minst gir den følelsen av en ekstra dimensjon når vi som sosialdemokrater møtes. Vår tidligere leder, Jens Stoltenberg, nå NATOs generalsekretær, brukte mye av sin siste tale som partileder til å fortelle kongressen hvorfor han var sosialdemokrat. Med hode og hjerte. Han sa blant annet: «Jeg er sosialdemokrat med hjerte fordi jeg tror på og brenner for de grunnleggende verdiene. Med hode fordi jeg ser at å løse oppgaver i fellesskap er den beste måten å organisere samfunnet på.» Videre sa Jens Stoltenberg: «Jeg er sosialdemokrat fordi jeg tror på rettferdighet. Fordi jeg mener vi som samfunn og nasjon gir hverandre frihet gjennom fellesskapet. Jeg er sosialdemokrat fordi jeg er imot fundamentalismen, og jeg har som dere sett at våre sosialdemokratiske løsninger virker. De har vist å være de sterkeste, mest robuste, mest vedvarende samfunnsreformene i vår tid. Jeg har tillit til sosialdemokratiet.» Dette var Jens Stoltenbergs siste ord til partiets kongress. Etter at Jens Stoltenberg gikk av som leder, overtok Jonas Gahr Støre leder av Arbeiderpartiet. Jeg vet, Aksel, at det var et sterkt ønske fra dere om at Jonas skulle komme hit og være her og holde denne talen, men det lot seg dessverre ikke gjøre. Men han insisterte veldig på å likevel kunne hilse dere, så hvis teknikken står oss bi, så har jeg med en hilsen fra Jonas. I Javnaðarflokkurin. Jeg hilser dere fra Arbeiderpartiet i Norge når dere nå har kongress. Det er inspirerende for oss å følge det arbeidet dere gjør, og jeg hilser særlig til Aksel, som har statsministerposten, og som er i en sterk posisjon. Det er en inspirasjon også for Arbeiderpartiet og for meg, når vi skal arbeide for valgseier i Norge i 2017 om 500 dager. Vi er klodefolk. Færøyene og Norge er nært bundet sammen. Mange fra Færøyene jobber og bidrar i det norske samfunnet, det er vi takknemlige for. Og så er vi glade for å ha de sterke historiske båndene som gjelder over havet og bringer oss tett sammen. Europa opplever i dag mange utfordringer. Da må vi ta godt vare på de båndene som har historiske røtter, slik det er i Nordvest-Norden, og slik det er mellom Færøyene og Norge, og slik det også er mellom Javnaðarflokkurin og Arbeiderpartiet. Lykke til med kongressen, og alt godt for tiden som kommer. Så vil jeg bruke noe av dette foredraget til å fortelle dere om den politiske situasjonen i Norge. Etter valget i 2013 fikk Norge for første gang en regjering som står til høyre for Høyre i norsk politikk.
Fremskrittspartiet sitter nå sammen med Høyre i en mindretallsregjering og gjennomfører en borgerlig politikk som vi advarte mot, men som ble karakterisert som skremselspropaganda fra vår side. Men vi fikk rett. Hver eneste dag siden den borgerlige regjeringen kom til makten, så bruker den 50 millioner kroner i skattekutt. 50 millioner kroner i skattekutt hver dag. Hva er det vi egentlig får igjen? For å si det enkelt, fellesskapet får ingenting. Noen får veldig mye, og mange får smuler, eller ingenting. For sosialdemokrater er arbeid jobb nummer 1. Det er ikke jobb nummer 2, det er ikke jobb nummer 3, det er ikke jobb nummer 4, det er jobb nummer 1. Nå ser vi at noe dramatisk skjer i Norge. Lenge har det vært urovekkende tegn på arbeidsmarkedet. Folk mister jobbene sine, og det skapes ikke nok nye jobber. Når antall arbeidsledige nå er på det høyeste nivået vi noensinne har målt. Norge har vært et annerledes land med lav ledighet. Nå ser vi at arbeidsløsheten er på 4,8%. Flere og flere går arbeidsledige over lengre tid. Enhver krise har sitt kjennetegn. Dette er ikke finanskrisen fra 2008 i reprise. Krisen merkes ulikt på forskjellige steder i landet. Men 134 000 enkeltmennesker er arbeidsledige i Norge i dag. Og mange flere er indirekte berørt. Fedre, mødre, barn, brødre, søstre, familie og venner i lokalsamfunnet. Kjære venner, dette er dramatisk. Dette er ikke krise som omstilling, sier de. Det er vanskelig på Vestlandet, men det går bra andre steder i landet. Slik forklarer denne borgerlige regjeringen, det er ingen krise. Arbeiderpartiet holder ikke regjeringen ansvarlig for det fallende oljeprisen. Vi vet, og alle som kjenner olje og industri, vet bedre enn noen at det er svingninger i bransjen, og at fallende oljepris, økte kostnader, krever tiltak. Men uavhengig av krisens karakter, så ligger det i vår ryggmarg at vi må møte krisen aktivt, med tiltak for å begrense negative virkninger, med støtte til kvinner og menn som skal komme seg videre. Helt siden ledigheten begynte å stige, har vi sett en regjering som er på etterskudd. Den stritter imot aktive tiltak. De har vært passive, de har gjort for lite, og de har gjort det for sent. Det har sosialdemokratene merket også i vår hverdag. Hele ideen med solidaritet er jo at vi blir berørt av hverandres hverdag og hverandres liv. Det som nå trer frem er bildet av en regjering som ser på arbeidsløsheten som et virkemiddel for omstilling. Folk skal tvinges til å flytte, bryte opp, gå til andre næringer. Det bør egentlig ikke overraske. Det er ikke nytt, det er gjenkjennelig høyrepolitikk. Det er dyrt, og arbeidsløsheten kan bite seg fast på høyt nivå. Det rammer enkeltmennesker og støter ut folk. Det svekker den norske fellesskapsmodellen, og det øker forskjellene. Derfor har vi bestemt at ved årets 1. mai skal slagordet være «Arbeid til alle». Og det er dessverre like aktuelt nå som det var når vi begynte å bruke det slagordet på 1930-tallet. Gode venner, etter valgnederlaget i 2013 brukte vi i Arbeiderpartiet mye tid på å analysere hvorfor tapte vi valget. Konklusjonen var klar. Velgerne ønsket vår politikk, men hadde ikke tro på vår gjennomføringsevne.
Etter 8 år i regjering var stemningen at folk ønsket seg noe nytt. Velgerne var gått lei av oss, og vi evnet ikke lenger å begeistre. Folk oppfattet det ikke slik at det sto så mye på spill. Det var ikke skrik etter ny politikk alene, men skifte de ønsket. Velgerne trodde rett og slett at vi ikke var de beste til å føre sosialdemokratisk politikk. Men en ny regjering håpet de på å få samme politikken, pluss litt til, med nye ansikter. Vi hadde behov for å spisse budskapet vårt, bli tydeligere på ambisjonene våre, og på hva vi ville med Norge. Vi trengte å åpne partiet og lytte. Vi la en strategi som grep fatt i utfordringene vi hadde med velgerne. Vi samlet oss om at Arbeiderpartiet er på sitt beste når vi er et åpent parti, et nysgjerrig parti og et framtidsrettet parti. Vi har løftet politikkutviklingen. Vi har reist ut i landet på besøk og har vært lyttende og nært folk. Vi har jobbet over hele landet for å bygge allianser, skaffe oss samarbeidspartnere, frivillige organisasjoner innen idrett, Røde Kors og så videre. Det viktigste samarbeidspartneren for oss i Arbeiderpartiet er LO og fagforbundene. For Arbeiderpartiet har kontakt med fagbevegelsen bestandig hatt første prioritet, fordi fagbevegelsen representerer hverdagslivets eksperter. Vi har erfart at når samarbeidet fungerer, har vi oppnådd fantastiske resultater som bevegelse. Det er viktig å understreke at det faglig-politiske samarbeidet ikke er en forankringsprosess. Samarbeidet dreier seg om å finne løsninger på problemer sammen. Ikke at fagbevegelsen skal stille opp for politiske beslutninger som i praksis er tatt, eller at partiet automatisk skal følge vedtak som er gjort i fagbevegelsens egne organer. Samarbeidet handler heller ikke om å styrke hverandre etter hårene. Tvert imot. Fagbevegelsens konklusjon vil ikke alltid være partiets konklusjon, og omvendt. Et parti som skal ta ansvar for et mangfoldig og komplisert samfunn, lander ikke alltid på de rene og ranke løsningene. Og en demokratisk fagbevegelse kan lande på andre konklusjoner enn de partiet ønsker. Det faglig-politiske samarbeidet er en del av løsningen også her. At vi er åpne overfor hverandre og motiverer hverandre. Samarbeidet er hovedforklaringen på at vi i norsk arbeiderbevegelse har klart å sette et så tydelig preg på samfunnet vårt. Den gode jobben som ble gjort i valgkampen i høst av LO og forbundene var avgjørende for at vi vant valget i 2015. Med et godt samarbeid kommer ikke av seg selv. Derfor må vi hele tiden fornye samarbeidet slik at det møter aktuelle utfordringer. For all erfaring tilsier at hvis vi vinner LOs medlemmer, så vinner vi valg. Så viktig er den faglig-politiske valgkampen for oss. Lokalvalget i høst var en viktig milepæl for oss. Systematisk jobbing over lang tid ga resultater. Arbeiderpartiet styrer nå i 205 av våre 428 lokalsamfunn. Før valget bodde 31% av befolkningen i Arbeiderpartiet styrte kommuner. Etter valget er det prosentsatsen 62. Jeg sier det noen ganger litt humoristisk at 1,5 millioner mennesker i Norge er befridd fra borgerlig styre. 18 av 25 kommuner har nå ordfører fra Arbeiderpartiet. 18 av de 25 største kommunene har nå ordfører fra Arbeiderpartiet. Vi styrer i våre store byer som Oslo, Bergen, Trondheim og Tromsø. Dette er et bra utgangspunkt for stortingsvalget vi skal ha i september 2014. Så vil jeg si litt om SAMAK.
Arbeiderbevegelsen i Norden har samarbeidet stått helt sentralt over mange år. Faktisk var den første nordiske arbeiderkongressen så tidlig som i 1886. Delegatene fra fagbevegelsen og sosialdemokratiske partier i Danmark, Sverige og Norge møttes i Göteborg i Sverige. Vi kan merke oss at fagbevegelsen og arbeidernes politiske parti samarbeidet tett fra første stund. I 1913, før første verdenskrig, med den legendariske danske partileder Thorvald Stauning, som drivkraft, ble samarbeidet intensivert ved at man opprettet en egen løpende samarbeidskomité. Hensikten var, sitat, hurtigere å kunne sammenkalle og tage stilling til problemer av felles nordisk interesse. Bakgrunnen var krigsfaren, men også frykten for splittelse i egne rekker, skriver Henning Grelle i sin historiefortelling til samarbeidskomiteens 125-årsjubileum i 2011. Samarbeidskomiteen fikk forkortelsen SAMAK i 1932. Navnet ble også på svensk initiativ endret til Nordisk komité, altså ikke bare skandinavisk. Samarbeidet har således vart lenge, og det er høyst levende. Siste kongress, som var den 24. i rekken, var i Oslo i 2014. Siste årsmøte, hvor dere også var aktivt med, var 15. og 16. januar på Rønneberget utenfor Stockholm. Her vant jo det færøyske laget middagens sangkonkurranse, må jeg si, fullstendig overlegent. At samarbeidet nå i august har pågått i 130 år, sier mye om hvor nyttig dette er. Nå er det riktignok gått gjennom ulike faser og bølger. For eksempel skriver Grelle at samarbeidet ble lett skibrudd i 11 år mellom 1920 og 1931. Da tok Thorvald Stauning igjen initiativet og innkalte til nordisk konferanse i København. De siste årene har vi igjen vært i en meget aktiv fase. Den har blitt preget av at arbeidet med å sikre og videreutvikle det vi kaller den nordiske modellen. Sterke samfunn preget av likhet, likestilling og fellesskap. Kanskje har vi tatt den nordiske modellen som en selvfølge i de siste 10 årene, som om en slik politisk kamp er vunnet en gang for alle. Nå, etter finanskrisen, og med press både utenfra og innenfra for større ulikhet og individualisering, er det få som tar vår sosialdemokratiske samfunnsmodell som en selvfølge. Vi må gjennomføre en kraftig opprustning av innsatsen for fremtiden, slik at vi får beholde og kan videreutvikle vårt gode samfunn. For å forstå og utvikle og mobilisere den nordiske modellen har SAMAK, som dere flere vet, fått gjennomført et stort forskningsprosjekt, Nordmod 2030. Det ble ferdig i 2014, og mange gode rapporter om viktige temaer er sluttført. Disse sluttrapportene er å finne på SAMAK sine hjemmesider, SAMAK Info, som jeg anbefaler veldig sterkt at dere tar og leser. Det aller viktigste i Nordmod-prosjektet er at forskerne understreker at et velorganisert arbeidsliv med anstendige arbeidsvilkår er en grunnpilar i den nordiske modellen. Uten et godt organisert arbeidsliv får vi ikke til de gode resultatene som denne unike modellen er. Det skal vi i arbeidsbevegelsen ta med oss, og minne oss om å hele tiden være dette bevisst. Høyrekreftene ønsker å se på arbeidslivet som et vanlig marked, og for eksempel møte utfordringer med flere flyktninger og redusere lønningene. Arbeiderkongressen i 2014 vedtok også et politisk manifest, Sørmarka-erklæringen, som viser veien framover for de nordiske samfunnene, og som jeg anbefaler som en nyttig politisk verktøy. Den nordiske modellen og de virkemidler vi bruker i vår samfunnsstyring må omformes når verden forandrer seg, men vel å merke på grunnlag av våre evige verdier om frihet, likhet og fellesskap.
Jeg håper og tror at det nordiske samarbeidet nyttig for alle medlemsorganisasjonene, både de store og de mindre. Samarbeidet i SAMAK bygger på de 5 U-ene, at vi sammen skal utrede nye problemer og muligheter, utdanne våre tillitsvalgte, utvikle vår samfunnsforståelse og retorikk, utforme fremtidens sosialdemokratiske politikk, og ikke minst utveksle ideer og erfaringer. Sammen står vi sterkere. Den nordiske samfunnsmodellen unik, men når verden blir stadig mindre og mer påtrengende, må vi stå enda mer sammen og forsvare den. Forbedre og utvikle den nye etter tidens behov. Ikke minst gjelder det å gå i dialog med de unge generasjoner, slik at vi kan bære vår stolte arv videre. Som Stefan Löfven sier, vi skal utvikle, ikke avvikle den nordiske modellen. Til slutt, kjære kamerater, hva skal kjennetegne oss som sosialdemokrater? Jeg mener at vi i større grad bør kjennetegnes på at vi skal være verdibaserte. Vi skal være fremtidsrettet, vi skal være handlingskraftige, vi skal være nære og lyttende velgerne våre, og vi skal være åpne og nysgjerrige. Det det vi i Arbeiderpartiet ønsker at vi skal bli kjent på, og jeg vil anbefale også alle andre sosialdemokrater til å gå gjennom disse punktene, for dette tror jeg faktisk nøkkelen til at vi skal lykkes som sosialdemokrater. I september i 2017 går vi til stortingsvalget i Norge. Det blir spennende å se om vi klarer å få tilbake regjeringsmakten. Slik som det ser ut nå, så blokkene ganske jevnstore. De røde blokken og de blå blokkene holder seg på omtrent samme nivå. Vi som Arbeiderpartiet, vi står ganske sterkt. Vi har en gjennomsnittlig oppslutning i dag på ca. 35%, noe som en bra inngangsport til å vinne valget. Men det 500 dager igjen, og 500 dager som kjent veldig lang tid i politikken, så mye kan skje. Men det vi vet, det at Norge trenger en ny sosialdemokratisk regjering. Og vi vet at Norden og de nordiske landene trenger flere statsministre enn Aksel og Stefan. Så jeg håper at når vi kommer til september i 2017, så har vi i alle fall en statsminister til, som heter Jonas Gahr Støre, og neste gang dere inviterer det norske Arbeiderpartiet til deres årsmøte, så håper jeg at dere kan få besøk av den neste nye norske statsministeren, Jonas Gahr Støre. Tusen takk for oppmerksomheten.